faen da. Du prøver å utfordre, klarer det veldig bra, og så prøver å skyte. Så blir det et hjørnespark ut av det. Nei, det sier Tom Harald Hagen, at det, Harald Hagen, at det skal være et utspark fra Sukke. Ser han utfordrer veldig bra innover der. Kommer seg forbi. Stian Ringstad kommer etter. Bra slått inn, og så står det inn! Nei, det gjør det ikke. Det var, jeg så jeg inne faktisk, men det er Fredrik Gullbrandsen som heter til side på målet til Sukke. Vinkeren fra min side ble litt for skarp. Glimrende heading. Han treffer altså nettaket til side på målet til Sukke, men en veldig bra innlegg av Stian Ringstad. Kanarifjord da, som står rett bak Sukke. Og blir jo bra slått, og så er det en heading innover, og så over målet, og får en spark i brystet der også vel. Palmeran Palmason i det han header. Blir truffet der av Kjetil Berge i det han header den ballen over målet til Sukke. Østlig til Johan Andersson. Vågan Moen. Fredrik Guldbrandsen skyter, og så står det 1-0 til Lillestrøm. Fredrik Guldbrandsen smyger seg inn på baksida og sørger for at Lillestrøm tar ledelsen på Sarpsborg stadion. Plutselig så var han der dukka opp på baksida av Heiren Hansen og setter den inn under Sukke. Bjørn Helge Riise er det som skal ta det frisparket. Lemper over, og så står det plutselig 2-0. Og det er Frode Kippe som er i offside i linjedommer. Får en flikk der, og der er Kippe da i offside. Jørgensen får du lagt inn. Nei, du gjør ikke det. Kommer Bjørn Helge Riise mot Torstein Helstad, og så er Sukke ute. Nå er først på den. Johan Andersson. Mjelde til Helstad. Skal du sette? Ja, du setter den over. Det ble et utspark på 5 meter til Sukke. Til Torstein Helstads store fortvilelse. Da har vi Haglund klar. Magnus Haglund, gratulerer med seieren. Ja, tusen takk. Hvordan opplevde du kampen? En ganske jevn kamp der vi er något bedre sett over 93 minutter, så at det er det är välförtjänt att vi gör ett mål mer än Sarpsborg idag. Vi har fler chanser än vad de har och lite bättre kvalitet, men det ska göras så det är alltid tufft. Så som du utvecklar sig, fryktade du 0-0? Ja, det kunde ju blivit det. Vi hade ju tänkt in sätta in Torsten Helstad redan lite tidigare än vi gjorde, för vi skulle få komma få någon som förvaltar chanserna, men så gjorde Fredrik mål och så behöll vi Fredrik på banan lite till, så att men visst det kunde gå mot 0-0, men det kändes som att vi skulle kunna få lägen avgöra. Tack ska du ha nog en gång. Gratulerar nog en gång med seieren.